Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. Nå er det en god stund siden Spør Kasper ble lagt ut. Jeg glemte det forrige gang, for da var jeg borte, og forrige der igjen så tror jeg glemte det. Så nå er vi tilbake igjen. Sommeren er på vei, det er veldig, veldig fint vær. Det er blått himmel, det er varmt. Og 7. mai har jo vært, så jeg håper du hadde det fint på 7. mai. Gjerne ta og fortell hva du gjorde i 7. mai. Men la oss gå over til spørsmålet. Markus Gaming Vlog Fotball skriver: hva er best, Nordic Screens eller Splay? Nå er det to forskjellige partner for YouTube. Jeg er jo med i Nordic Screens. Jeg er jo ikke med i Splay, men jeg har venner og bekjente som er med i Splay, og det er ganske bra community også. Men jeg kan ikke da si hvem av de to er best. Jeg tror begge er best på sin måte. Enkelt og greit, Markus. Mr. Odde skriver: hva fikk deg til å begynne med YouTube og 3D-print og så videre? Nesten samme spørsmål jeg har fått. Jeg har ikke hatt med 3D da, men 3D-printer. Men jeg kan ta og fortelle deg hvorfor jeg startet med YouTube. Jeg startet med YouTube fordi jeg drev med vlogging, og venner av meg ville se mer av det, så jeg bare postet det. Og så kom jo Pokemon Go, og så la jeg ut Pokemon Go, og da vokste det, og da kan man egentlig ikke bare stoppe. Så slik startet jeg med YouTube. Når det kommer til 3D-print, så har jeg alltid vært dilla på sånne ting og tang, sånn man kan lage. Og 3D-print, norske 3D-print-vlogger, eller 3D-print, finnes ikke så mye av. Jeg har lyst til å lage en vlogg der jeg egentlig forteller mer om en ting, og så printer jeg det, og så forteller jeg hva jeg mener om det. Så det blir mer en vlogg, men også en liten sånn at du printer. Så det kommer en typ sånn serie etter hvert. Nå i siste så har jeg bare hatt vanlig vlogg der jeg drev printer, og så snakker jeg bare, og så ferdig. Men jeg tenkte å lage litt mer en serie om kun print. Så hvis du har lyst til å se det, la meg vite om du har lyst til å se litt mer 3D-print-vlogg. Deafhearing Norsk Vlogger skriver: hvis det hadde kommet et lov slash regel om at man måtte ha lappen på enhjuling, hoverboard og slik, hadde du tatt lappen da? Eller hadde du tatt mopedlappen? Har sykt mye dilla på moped og MC. MC, hvis du ikke har lagt merke til det. Men du får ha en fin dag videre, my lord Kasper. Veldig hyggelig, veldig hyggelig. Hadde kommet en lov med da du måtte ta lappen, så hadde jeg sannsynligvis tatt den lappen. Det er ikke vits å ta moped for meg, fordi da hadde jeg kjøpt meg en bil i stedet for. Så hvis det hadde kommet en regel om at enhjuling og sånne ting måtte ta lappen, med glede. Dette her er min enhjulssykkel. Jeg sparer så mye penger på det. I går blant annet så kjørte jeg litt over 4 mil med min enhjuling med en kompis. Så hadde ikke vært noen problemer med det. Jeg skulle ønske det var litt stramme regler på det, for det er veldig mange som kjører det dumt med den. Og folk blir litt sure når de da ser folk som ikke kan vise disse hensyn. Og det går utover oss som faktisk viser hensyn. Så litt mer regel hadde jeg ikke gjort meg noe. Enkelt greit. Farlig Bjørn skriver: hvordan fikk du det rolige navnet ditt? Jeg synes du er kjempesøtt. Håper du til å komme til å aldri stoppe med YouTube. Eller jeg håper alle kommer til å stoppe med YouTube, tipper jeg det skal stå. Rolig, Farlig Bjørn er det kanskje. Farlig Bjørn, Fjallet Bjørn, jeg aner ikke. Rolig navn. Skyshen Kasper er liksom, er det så rolig? Jeg synes det, navn er litt navn. Enkelt greit. Autobosa Norsk Gaming Gaming, ja, skriver: spiller du Minecraft? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg har hatt Minecraft-serie. Fjellklatren hadde jeg. Men Minecraft er ikke helt min sterke side. Så nei. Trym Klausen skriver: hva tenker du om clickbait? Altså clickbait, alt er en clickbait. Men det finnes så overdrivet clickbait. Det finnes normal clickbait. Og så finnes det veldig rolig clickbait. Overdrivende clickbait, det er ikke jeg så veldig sånn fan av. Jeg tenker ikke så mye om clickbait, fordi for meg så er ikke det så veldig viktig å få så veldig mye visninger og ditt og datt og dill og dall. Men det er jo mange ute på YouTube som da har ekstremt clickbait, og jeg synes det er veldig sånn, er det den måten man skal lure inn seerne sine på og få visninger, fordi clickbaiten er så ekstremt at det har ikke noe med egentlig nesten med videoen å gjøre. Benny Ace Gaming skriver: hva liker du best å spille på?
PC, PlayStation, slash Xbox eller mobil. Mobil spiller jeg ikke så mye på, så den kan vi bare utelukke. Xbox er en fin konsol, liker kontrollen veldig, veldig godt. PlayStation er også fin, så begge deler. PlayStation og Xbox. Jeg kan ikke velge ut noen av de. Så jeg liker begge konsolene. Magnus Jakobsen skriver, kan du spille Destiny? Det har jeg vurdert. Jeg har lyst til å spille Destiny 2, men jeg ble veldig lei av det. Nå har det kommet noe nytt. To nye ting i Destiny. To nye DLC som jeg har lyst til å teste ut. Men jeg vet ikke. Vi får se. Vi får se. Ingrid Torshaug skriver, hvorfor er mat godt i magen? Fordi mat er godt i magen, og uten mat så er man tom i magen. Enkelt og greit. IssyGamer2Gaming skriver, hvilken recording-app bruker du? Hvilken recording-app jeg bruker, altså program, jeg bruker Premiere, nei det gjør jeg ikke, jeg bruker Shadowplay når det kommer til å ta opp gameplay og sånne ting, eller på PC, eller så bruker jeg da Shadowplay som er, nå bommer jeg. Det jeg mente var, jeg bruker Elgato på PlayStation 4 og Shadowplay på PC, der har du. Det var alle spørsmål for i dag. Jeg håper du har en fantastisk fin dag videre. Vi snakkes i neste uke. Ikke glem å abonner. Og jeg skriv hashtag linselus. Hva er det jeg sier? Skriv hashtag spør Kasper og ditt spørsmål. Der. Det er vel nå veldig mye feil. Ok. Ha det bra.